Hei. Ja, velkommen til Visit Bjørn. Velkommen til stua mi. Dette da musikkavdelingen I stua. Så her skjer det mye musikalsk. Bra, det her blir bra, med mat og musikk hos Visit Bjørn I dag. Men nå har snakket og sunget mer enn nok. For det her skal jo handle like mye om dere. Ja, det vet jeg ikke. Så snart skal vi på kjøkkenet, og det ikke noe jål. Men aller først må vi ta en raskål. Og hurra, det her blir bra, med mat og musikk hos Visit Bjørn I dag. I dag skal jeg ikke spille så mye. Jeg skal fortelle dere hva Visit Bjørn Det en bitteliten restaurant I Trondheim, for det heim til meg, Bjørn, Fjellvær. Jeg kommer fra Fjellværøya, på Hitra. Vokste opp på en liten gård, og der vokste jeg opp med så mye god mat, og fersk mat, at jeg har tatt meg det til byen, og lager måltidsopplevelser. Og så jeg jo musiker, så da blir det jo aldri servert et måltid uten musikk. Stua full av instrument, og jeg skal vise frem kjøkkenet senere da. Det blir ikke I dag, det blir kanskje neste episode, for nå skal jeg ukentlig legge ut noe her, så de kan bli kjent med meg, musikken min og maten min. Jeg startet opp her I 2019, og da har jeg forskjellige tema da, etter hvilken musikk jeg har. For jeg vokste opp med Elvis og Bruce Springsteen, Johnny Cash, så da har jeg forskjellige temakvelder, men nå har jeg samme maten da. Et stort festbord, tapasbord med mye forskjellig, fra tradisjonsretter, norske, Hitra og Frøya selvfølgelig veldig representert, men også mat fra fjellet og fra Frosta. Og jeg har vært så heldig at jeg har fått så gode avtaler med bøndene at jeg henter maten min direkte fra bøndene. Så når jeg baker brød nå, så det alt brødet og alt melet og kornet direkte fra bonden. Ja, så jeg tar tak I gamle historier, og så sper jeg på med nye, og har ganske så friske sanger og historier innimellom, blant annet da vi drev restaurant. Jeg og kona mi har jo drevet Hitras største sommerrestaurant på Hopsjøbrygga, og senere Knarren, så det blir jo noen historier når de driver sånne plasser. Noen fær til brannstasjon, noen fær på galleri, noen fær på galeien, noen fær til byen. Det går en iring gjennom byen, helt ifra Ila og inn til byen. Vi ser dem kikke til nyttarsyn, det går en iring gjennom byen. Hva kjenner Monstad? Jeg tar imot gjester på stua. Da det stuekonsert med matservering, altså musikk og mat. På kjøkkenet det matfokus med underholdning, altså mat og musikk. Så det to ingrediensene gjenspeiler alt her. Og så har jeg akkurat laget meg en ny hjemmeside, og den håper jeg de besøker. visitbjorn.com. For der finner de forskjellige konsept, og at jeg faktisk skal delta på matfestivalen, og jeg har laget en pakke som jeg startet med før matfestivalen, som utendørs en dag. Vi går fra havet til fjellet på 60 minutter. Enda huset her I Ilevollen, nærmest midt I Trondheim by. Så det så kort vei til marka og til sjøen. Og da plukker vi litt tang ved havet, og så går vi opp og plukker litt einebær og einer. Så jeg har laget noe mat av begge delene, og baket brød, og har med fenalår fra Hitra, og ost, og det skjer ganske mye på en sånn tur, 3 timers tur det der. Så det tenkt neste dag, helaften I stua. Det 4 timer, fra 6 til 10 på kveld. Så jeg har lov til åpent til 11, så det hender at det blir en time ekstra. Sjekk ut hjemmesiden min, så kan jeg vise dere en film om hvordan jeg får I tanga, for den går ikke akkurat I fjæra og rusler med støvler for å finne tang. Vi må litt under havoverflata. Så vær så god, snill film.
Det var kaldt. Ja. Temaene har jeg sagt var det Elvis og Johnny Cash da, der jeg snakker om far min og onkel min. Og så har jeg Bruce Springsteen har jeg litt av et møte med på 80-tallet, så da han får en egen kveld. Og så er det noe som heter Bjørns beste, der jeg spiller mye forskjellige artister, sanger av meg selv, og det beste maten og det beste historiene. Så sjekk på hjemmesiden, finn jeg en link der dere kan kjøpe dere plass i stua, men noen konserter og til og med matopplevelser overfører vi direkte online, så da kan de bli med selv om de ikke er her, så får de følelse av å være her. Vi setter av en bolk i den 4-timers opplevelsen og har en liten time med overføring, så får de en liten smak av hvordan det er her da. Så det håper jeg de sjekker ut. Så aller helst håper jeg at vi møtes her i stua en vakker dag. Men nå skal dere bare få se en film som jeg var oppe i lufta og tok her en dag. Så får dere se mer om hen Trondheim er, og hen huset mitt er. Da ser dere hvor nærme det er både hav og fjell. Så det var alt for i dag. Takk skal dere ha. Det her er din